Hei og gratulerer med dagen fra Brosundet i Ålesund sentrum. NRK innledde nasjonaldagen med å ta en tur innom flere reportere spredt rundt i det ganske land. Da det var tid for å gå til Nesseby i Finnmark, gikk det ikke helt etter planen. Bariri, Jalisco babyen, god morgen og gratulerer med dagen fra Varangerbotten. Bak meg her ser vi jo flotte Varangerfjorden. Akkurat nå hadde vi veldig fint vær, men det meldte regn fra klokka 10, så blir det jo spennende å se hvordan vi skal klare oss i dag. Det blir en stor feiring her uansett.